Nå lukter det bæsj. Min bæsj? Det må bety. Hei, Arne. Nei, men hei, sånn Kurt Vidar. Har du ikke dusjet ennå? Neida, jeg elsker å være innsmurt i bæsj. Spesielt din bæsj, kjære rumpekompis. Neste gang er det min tur å bli bæsjet på. Er du opptatt, eller? Ja, jeg kom akkurat på at jeg skal frakte noen passasjerer fra Kukvik til Bonerheim. Og så er du innsmurt i bæsj? Haha, en harebæsj kommer til å bli dritsur! Hva er det du sier, Marius Luremus? Det er kanskje en god idé å vaske seg. Bare for å tilfredsstille urimelige krav fra en harebæsj. Så det er bedre å være ren enn å bli mishandlet. Da er homofobi på høyt nivå. Er det ikke vir? Jeg er ikke humør til å prate, Kasper. Kan du bæsje på meg? Om jeg kan bæsje på deg? Nei, ikke tenk på det, Kurt. Klart jeg kan. Jeg fikk det midt i øynene. Helsinges altså, Kurt Vidar. Nå ble pikken min steinhard igjen. Og jeg så nettopp tok meg et runk. Ja, uff, nå får jeg sikkert høyre, da. Hvorfor helsinger Kurt Vidar innspurt i bæsj? Åh, det lukter bæsj. Mamma, hvorfor tog jeg innspurt i bæsj? Hvorfor tog jeg innspurt i bæsj? Kukekano, Kurt Vidar. Det er ille nok å vite at du og Arne driver med rævpuling, men at to ansatte driver og bæsjer på hverandre før jobb her på Øyens Odor, det tolererer jeg foran ikke! Det er fordi at herr Harbergs blir minnet på at han ikke kan bæsje selv. Hold kjeft, Abdullah! Jeg hørte deg, din pastoriserte utflodraspeball! Og Kurt Wiener, kom deg og går til Bonerheim en gang! Og neste gang du møter opp på jobb innsmurt i Arne sin bæsj, så skal jeg plugge rumpølet ditt med den avrevne penisen til Arsmann! Ja da, sjef. Bæskrig. Det tøffeste som finnes er bæskrig.